Hei, hvor er Dora? Der kommer Dora. Hva gjør dere da? Stopp! Nå skal jeg slå deg. Banan! Banan. En banan, to banan. Jeg kom tilbake! Jeg har ikke fått på gummi igjen en gang! Wow! You're sexy! Olga Pedersen, du kan komme inn nå! Nå, Dracula! Ah! Jeg har veldig like tenner. Olga, dine tenner er ferdig nå. Nå kan du komme. Hva du gjør her?